Hei og velkommen til DKT Job Crypto. I dag ser vi nærmere på Bitcoin og markedets bevegelser. Prisen reagerer sterkt rundt dette nivået som fungerer som en nøkkelmotstand. Hvis prisen bryter oppover, kan vise en mulig retning mot 120 eller 125 000. På nedsiden ser vi et område som flere ganger har stoppet prisfallet. En viktig støtte. RSI-indikatoren skal vi se. RSI-indikatoren viser at markedet ikke er ekstremt overkjøpt eller oversolgt, noe som betyr at det fortsatt kan være rom for bevegelse i begge retninger. Hvis vi ser på MACD-histogrammet, viser en liten svakhet i momentum, men vi ser fortsatt tegn på at markedet prøver å finne retningen. Følg nøye med på disse nivåene her. Følg nøye på disse nivåene. En pause eller retur her kan bestemme den neste trenden. Husk at dette er kun en markedsanalyse, ikke et direkte kjøps- eller salgssignal. Takk for at du ser med. Hvis du liker innholdet, trykk på abonnere og slå på varsler. Da går du aldri glipp av våre oppdateringer om kryptomarkedet. Bli med oss videre på reisen gjennom markedets spennende bevegelser. PCC ses.